jag skulle köpa sensitivitetsanalyser. Så fortsatte vi på den investeringen til bakermesteren, og hun skal søke å føle som denne nåverdien er da, i forhold til endringer i avkastningskravet. Vi trenger to kolonner, og i den første så har vi avkastningskrav fra 8-14%, og i den andre så blir de forskjellige verdiene for nåverdien beregnet. Når vi nå skal lage tabellen, så markerer vi området A13 til B20, så velger vi data, også på dataverktøy, så har vi noe som heter der på prognose, ja, hva skjer hvis analyse, også datatabell. Vi velger innsettingscelle kolonne, sier vi har satt opp verdiene i kolonne og ikke rader. Og trykker på B5. Og OK. Da ser vi her at vi får opp nåverdien etter renta. De her i kolonne B kan ikke endres, selv det står en lik tabelle. Men vi kan for eksempel endre den der til 15%. Da endrer den siste verdien seg. Vi kan endre den til 7, og så videre.